Vinneløyve grundarleie under tog sosialdemokratiska velferdssamfunnet. Og sosialdemokratiska velferdssamfunnet eisne grundarleie under vinneløyven. Jo sterkare vinneløyv, jo sterkare velferd, jo sterkare velferd, jo sterkare vinneløyv. Og i januarfløysene møter vi ikke allmänt og privat som motsetningar. Heser parter av samfunnet samvirka. Privata vinnan skapar virene som gjør at vi kunne hava gåar allmänna skipaner. Og hesar skipaner hava vissar at vinnan fer vel utbundna arbeidsmeie, godt understøvekjerve, vatna ansting til starfsfolk og sosiala skipaner som gjør samfunnet trygt. Vinnelig husgått og atøk koma fra einstaklingon, men til allmänna skal skapa karmanar. Marskna var etgångt pura avgjørende for allan utflytning, og tog skulle myndelegane støvut virka fire å få førjun så gåar handelsavtaler som til ber. Innan fiskevinna skulle myndelegane vinna førjun så stor rattende som gjørligt. Tritja at veiene borradik og etja til mest møvliga virsøking, fyretøkun, fiskemonnun og samfellan gagna. Ferravinnan skal veksa. Men også hetta skal gjerast i samstarve ved myndelegane, så alt vel skipa, omkvarvet være varst og vi får arbeidsplass og inntøkker kring alt landet. Trygt og atlit til lokalsamfellet skulle alltid være i hasett. Vinneløyv byggjer av husgått. Ein vinna som ikkje vil endurnudja, stekkar opp. Tui skal det allmänna skapa karmar et stimprande og verksetar omkvarve og smittliga skipaner for nyskapande fyrtøkker. Og jaunarflottsnon halda vid at det allmänna og vinnan skulle samstarva, så vi tryggja gå arbeidskår tja fölkje og taka nei og ætli til ta notturo som største parsten av okkara vinn og byggjer av. Og samstundes som tal øynstætje skal kunna styrkja og menna fyrtøkuna, skulle vi hava skipaner som gjerra at vinneren øysne kjemur i omfer i samfellan. Førjar ikkje tutar. Vi vil standa saman einar førjar fyrir öll.